Ann-Irene. Og dette er jo Tale. Og vi skal være teaterinstruktører under årets Fikonfei i Bø i Vesterålen. Under Regine-dagene. Og vi trenger jo folk til å være med på dette. Ja, hva slags aldersgruppe tenker vi da? Det er 9-14 år. Hvis du er 8,5? Ja, du skal få være med for det. Hvis du er 14 år og 8 måneder? Ja, du synes at du gjør det litt vanskelig. Bare meld deg på. Men vi trenger jo noen helt konkrete karakterer. Ja, hva slags karakterer da? En sint konge. En hjelpsom gutt. En huldredronning. En dvergkonge. Og flere magiske dyr. Magiske dyr? Kan de snakke da? Ja, det kan de. Og i tillegg så trenger vi en slags kvinnelig form for Espen Askeladd. Åh, hva det vil si? Det vil si en jenta som er så tøff at hun tør å gå gjennom både ild og vann for å få tak i det hun leter etter. Klarer du å gjette hva slags eventyr vi skal ha under årets Fikonfei? Kom gjerne med forslag under her. Du vet jo. Eventyret snakker. Ja. Ja. Ja.